Ja, da har vi fått tak I Göran Antonsen som står og gnir seg I huet, lettere irritert, skjønner jeg? Ja, det var jo ikke akkurat dette her da, som vi så for oss, og det selvfølgelig rett og slett veldig kjedelig. Men det noe sånn, vi ikke ute der for oss selv, og ja, det ikke så mye annet å si, sånn nei. Om det. Nei, jeg har jo lansert min teori her for gutta I studio litt tidligere. Jeg ser jo at det skjer noe med Basir I situasjonen der. Ja, altså det, egentlig så synes jeg på en måte at vi kom liksom ganske fint egentlig på det også, for jeg hadde jo en del fine foran meg der, og det var jo ikke noe sånn kjempestort tempo heller, og han kjentes veldig fin ut og forskjellige ting, og det var litt sånn kniving om noen posisjoner foran oss der, og Basir var på vei inn, men jeg så jo det at han kom jo til oss å komme igjen da, men det var bare at han fortsatte jo inn, og så tenkte jeg, ok, men da bare kjører jeg ut. Litt, og med en gang jeg begynte da, så da kom han ut, og da var det litt sånn råstopp da, egentlig, og da måtte jeg korrigere den, og da rampet han seg opp, så han tok et ordentlig tak der, og jeg kjente jo på han, så det var jo jævlig kjedelig, og jeg helt sikker på at det gjør vi det samme 99 ganger til, så feiler han jo ikke, så det jo selvfølgelig veldig, veldig kjedelig at det skjer nå. Ja, for ettertid så, hvis vi tar det hele fra starten så ble det jo veldig riktig, selv om det var fra sidelinjen så ut som et komplett kaos fra start I dag, jeg har ikke sett maken. Ja, men det nok ikke sånn som det ser ut som. Eneste som ble mye tull der var vel at det var en del utstyrsfeil, da. Så det var og sånn, men jeg synes det fungerte fint. Lionel var fornuftig og fin, der jeg sleit mest med var vel i den gyldige starten, så sånn, men vi tappte ikke noe sånn forferdelig fart der, og jeg synes jo der som vi havna liksom inn I første svingen, og jeg så han posisjonen I feltet, at vi satt relativt fint på det, og jeg kjente jo det at ikke det gikk så forferdelig fort da heller, så det var veldig kjedelig, for Belinda Jocelyn ble jo firer, og hadde vi fått sitte etter her, så ingen som vet hva som hadde skjedd, men det har vært en kjempeartig dag, men avslutningen synes jeg var litt teit. Ja, det var veldig kjedelig. Jeg skal slippe deg nå, Göran, men bare kort, du sa hesten tråkket seg, så du var litt bekymret inne I boksen her, kan du fortelle? Ja, det var jo ikke noe særlig da, så vi vet ikke, vi skal ta oss og sjekke over nå, så får vi se om vi trenger et par sting, men det sitter jo på et sted hvor det ikke er så, som det en del bevegelse I da, så det ikke... Det ikke så enkelt å få sydde, men det viktigste nå jo å få desinfisert det, og så får vi se hvordan det ser ut, men nei, det var for jævlig altså. Det var fader altså, for han kjente så fantastisk ut altså, og jeg synes det liksom passet allting også. Det er som vi satt og I hvert fall ekstra surt når jeg sitter og ser på den reprisa da nå, at Belinda Jocelyn får jo gjøre der, og hadde vi fått sitte med den til å ut av siste svingen, så skulle han faen meg fått det. Det var leit. Nye takk, Göran. Ja, men.